Ja, det løsnet til slutt her på Rakkestad stadion. Hva synes du om kampen? Nei, akkurat som forventet. Vi visste hvordan dette her kom til å se ut, i hvert fall den første 30-40. Og det, sånn var det. Vi produserte jo bra med sjanser i første gangen nå, uten at vi får uttelling. Vi mangler liksom den siste biten, men vi visste at Rakkestad er absolutt et vanskelig lag å ha med å gjøre, spesielt her oppe, og at det kom til å bli en test, både mentalt og ikke minst en tålmodighetsgreie igjen, i forhold til at vi fortsetter å jobbe og fortsetter å stå på og gjøre, ta de tunge løpet. Så ville Rakkestad falle etter hvert, og jeg sa i pausen at får vi det første nå, så faller det seg et korthus, og det gjorde jeg jo absolutt. Og hva tar du med deg fra den kampen her inn mot neste, mot sprint? Fantastisk bra andre omgang. Jeg samlet guttene her og ga dem skryt, og jeg er stolt over måten vi står frem på, spesielt de siste 45 minutterne her. Fordi at det krever mye, det er sol og varmt, og vi ser jo Rakkestad her som er totalt oppløsning andre omgangen. Men det er på grunn av oss. Vi løper, gjør en fantastisk bra innsats, og guttene som kommer inn fra benken gjør like så. Og jeg hadde i hvert fall utrolig moro andre omgangen. Det eneste som irriterer meg litt er at ikke vi feier på og skårer en 5-6-7-8 mål til her, men den får lov til å heppe litt og får lov til å være litt gode når den presterer såpass som de gjør i den andre gangen, for den er virkelig bra. Jeg har skrevet opp 16-17 målsjanser til Kvikk og 5 mål. Er det bra nok uttelling i forhold til, må du ha bedre uttelling for å vinne mot sprint? Nei, det er godt mulig. Det kommer an på hvor mye vi klarer å skape, men vi skal klare å skape mye målsjanser mot sprint, og det er i hvert fall det som er målsetningen vår. Så, sånn har det vært i hele år. Det står ikke å falle på én kamp her, at ikke vi ikke skårer nok mål. Vi har hatt flere kamper der vi har produsert ekstremt med målsjanser, men uttellingen vår kan gjerne bli bedre. Det er et poeng, men når det er sagt, så tror jeg ikke det blir en avgjørende faktor på noen som helst slags måte. Vi vinner 5-0 borte mot Rakkestad, og det er ikke mange som gjør. En veldig bra vårsesong kan krones med serieledelse til sommerferien. Hvor stor er troa på seier mot sprint? Nei, den har jeg steintro på. Altså, det må vi jo selvsagt ha. Men vi er fullt klare ved at vi møter avdelingens antatt beste lag. Men vi får gå inn til den kampen som at det skulle være en helt vanlig kamp. Og så vet jeg at det blir i hvert fall ikke noen utfordring å motivere spillerne for den kampen der. Men det var viktig for oss å få 3 poeng her i dag. For hadde vi rotet oss bort her i dag, så hadde vi hatt trøbbel. Da hadde det antageligvis vært for langt unna. Men nå er vi med for fullt, og vi angriper kampen på onsdag med veldig stor selvtillit og en veldig positiv go i gruppa. Gratulerer med seieren, og lykke til med siste kamp. Tusen hjertelig.